Hei, jeg heter Ole. Jeg går tredje året på industriell kjemi og bioteknologi her på NTNU. Og jeg skal snakke litt om funksjoner og hva det egentlig er for noe. Jeg liker å tenke på en funksjon som en fabrikk, der jeg kan ta inn et tall, ofte kalt x, samle det inn i fabrikken. Inne i fabrikken så har jeg funksjonene som sier hva som gjør om tallet til et nytt tall f av x. Og det er alltid de samme tingene som skjer med tallet x, sånn her ute, sånn at vi har en fast sammenheng mellom et tall på den siden her, og det som kommer ut på den siden her. For eksempel har vi funksjonen 2x minus 1 her sånn. Her har vi da 2x minus 1, som på en måte er reglene for hva vi skal gjøre med hver x, for å finne en tilsvarende verdi for f av x. Vi kan se for eksempel hvis jeg mater inn x0 i fabrikken her sånn. Så mater jeg 0, da får vi 2 ganger 0, blir 0. Minus 1, blir minus 1. Så finner jeg på koordinatsystemet her sånn. X lik 0, som vi alle vet er her. Og f av x lik minus 1 er cirka her sånn. Særlig. Så kan jeg prøve igjen med x lik 1. Samme rutine. Mater inn x lik 1, får 2 minus 1, blir 1. Så går jeg bort på aksene her sånn. Finner x lik 1. Der, sier vi. Og finner f av x lik 1 herfra. Og får da et nytt punkt i kryssningen mellom de to verdiene. Og sånn kan vi fortsette til vi ser at vi får ei. Og sånn fortsetter vi å plotte punkt opp her. Og til slutt ser vi at vi kan dra ei kurve. Som burde være rett, men som dessverre ikke er det akkurat på denne filmen her. Den kurva som vi dreier, kaller vi en graf. Grafen til en funksjon viser alle sammenhengene mellom verdier av x, langs koordinataksen her, og tilsvarende verdier av f av x. Så ved å bruke grafen, altså ved å se på grafen i denne koordinatsystemet her, så kan vi finne alle de sammenhengene. For eksempel for en verdi x, da, la oss kalle det 2, eller en verdi x her, og jeg skal finne en tilsvarende verdi for f av x, så finner jeg rett og slett bare det punktet der linja x lik 2 krysser grafen. Og ser at det er her. Og går da inn og ser hva punkt på f av x-aksen det tilsvarer, som da er funksjonsverdien i det punktet. Og også løsninger på ligninger da, som er ferdig å sette igjen x lik 2 i funksjonsstyrket. Det er veldig masse informasjon vi kan dra ut av grafen til en funksjon. Blant annet så kan vi se på det vi kaller nullpunkter til funksjonen, eller til grafen. Nullpunkter er den plassen der grafen krysser x-aksen, det vil si her og her. Vi kaller det nullpunkt fordi at det er de verdiene der f av x er lik 0. Akkurat det punktet f av x er lik 0 er veldig nyttige på mange ulike måter som dere kommer til å oppdage, eller har oppdaget. Hvis vi blant annet, eller for eksempel, har en ligning som er litt kjip. Jeg skrev opp et eksempel her sånn. Dette kan være litt kjedelig å løse for hånd, eller med vanlig algebra. Vi har tredjegradsligning som er litt funky å ta til vanlig. Det vi kan gjøre, er at vi kan gjøre det om til en funksjon, sette det lik 0, og finne det med nullpunkter. Jeg kan vise dere hvordan vi gjør det. Så vi omformer det uttrykket her. Vi flytter alle tallene over på den siden her sånn. Så vi får 3x i tredje, minus x i andre, minus x, minus 2. Det er lik 0, for vi har ingenting igjen på høyre siden. Og det her er jo en funksjon. Så hvis vi kaller den funksjonen da, f av x, for å forvirre litt, bruker vi samme navnet på alle funksjonene våre i dag. Og da ser vi at f av x er lik det her, er lik 0. Da må vi jo kunne finne løsninger, altså de x-verdiene da, som løser den ligningen her, der vi ved å plotte grafen, og da se hvor den kurva krysser da x-aksen, der f av x er 0. Og det vil da være løsninger på den ligningen her sånn. Og det går masse raskere å gjøre det på den måten enn å sette seg ned og prøve å faktorisere eller løse det fra. Og det er en av veldig mange
spennende ting vi kan gjøre med funksjoner, og utnytte funksjoner til. Og ja, det selvfølgelig masse mer, men det kommer vi tilbake til i en annen video. Takk for meg.